Hallo, Love Apple, velkommen til episode med 63 av Love Apple TV. Jeg heter Lars Olsen, og i dag skal vi snakke litt om nazisme og sånn. Det var med ting. Vet du hva som ikke er gøy? Nei, la oss være still! Fortell! Jo, det er nazisme. Men hvis man tar nazisme og to teknologifirmaer som kriger mot hverandre, så kan det både bli gøy, og egentlig veldig, veldig rart. Fordi for litt siden så datte ut en video på YouTube som skulle være intern Apple-video, lagd i 1984. Og for dere som ikke har sett den, så er det egentlig bare en veldig surrealistisk film om et eller annet med nazisme og amerikanere, og noen helter og noen ugjenninger. Ergo IBM og Apple. Det var nemlig i 1984 at Apple trengte en video til en event. Derfor leide de inn et firma som hadde gjort mye annen videoting og presentasjoner for nemlig Apple. Det var en slags jubileumsvideo, og det skulle ha en sammenlegging med 1944 for en eller annen grunn. Derfor, jeg vet ikke om du har fått med meg, men 1944 var det en liten krig som het 2. verdenskrig, og da ble det nemlig det. Fordi på den tida så hadde IBM og Apple en iherdig konkurranse, eller i hvert fall Apple hadde en iherdig konkurranse med IBM, jeg vet ikke om IBM ga så mye faen. Men IBM hadde tidligere frontet sitt firma med Charlie Chaplin. Og jeg vet ikke om du husker helt hvordan Charlie Chaplin så ut, men han hadde en liten barte-barte-bart, som senere ble kalt Hitler-barten. Hitler-barten. Men Charlie Chaplin sporta Hitler-barten lenge før Hitler. Hitler ble inspirert av Charlie Chaplin. Men siden det var Hitler, så ble det Hitler-barten etterpå. Jeg tror Charlie Chaplin bytta bart etterpå. Derfor så mener jeg egentlig at IBM burde takke seg selv, og at de så klart skal bli framstilt som nazister i en promovideo for et annet firma. Hallo, de ba jo om det. Det er faktisk noe av det kuleste med filmen er at Steve Jobs har en bitteliten rolle i den. Veldig overbevisende, må jeg si det selv. Men altså, videoen er kanskje litt grann rar, men jeg anbefaler at du titter på den før den blir slengt av YouTube, en eller annen grunn, og nyter synet. In the Macintosh office. Imagine the power of Mac offices multiplying around the globe. Mitt personlige øyeblikk i filmen er når sleggjenta fra den kjente 1984-reklamen i Apple kommer tilbake og slenger slegga seg litt mer i andre verdenskrig. Så i hvert fall, don't be fool and stay in school. Linken til videoen er under i description her. Og takk for at du så på. Vår ukes episode ferdig. Tusen takk for at du så på, og husk for guds skyld å følge oss på sosiale medier. På Twitter, Facebook og Google Plus, på Love Apple nå, og du kan følge meg på Hallenlasse eller hallenlasseolsen.com. Og vi ses neste torsdag. Yes, da er det tid for en ny hilsen. Skikki, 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 boom, boom, ja, ja. Skikki, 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 boom, boom, ja, ja. La, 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 la. Skikki, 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 boom, boom, ja, ja. Skikki, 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 boom, boom, ja, ja. Skikki, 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 boom, boom, ja, ja. Edvard, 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 Edvard. Skikki, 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 boom, boom, ja, ja. Edvard. Edvard og Edvard og Edvard! Ja, det ble ikke så fint her, men. Edvard Klevje Bjerke! Edvard Klevje Bjerke! Hallo!